Jeg heter Karen, og jeg jobber i Nikita Creative Team. I dag skal jeg vise min tolkning av Alphamatics-kolleksjonen. Jeg skal fortelle litt om hvordan jeg har klippt denne frisyren, og hvilke farger jeg har brukt. Når det gjelder klippen, så har jeg valgt å klippe en line helt nederst ved håret. Dette er for å skape en fylde og en definert kant. Jeg har klippet to forskjellige sett med layers i håret. Dette er for å skape mer av en volumeffekt, og det vil også gi en veldig fin, sleek effekt til håret. Jeg har også valgt å klippe inn en look som lander ved skinnbeinet til Mathilde. Dette er for å fremheve hennes skinnbein, for å skape en større effekt på ansiktet hennes. Når det gjelder fargen, så har jeg brukt Color Touch. I bunnen har jeg valgt å bruke 5-4 og 5-0. Dette er for å skape en litt mørkere effekt ved røttene, som vil gi mer av en volumfølelse. Så har jeg valgt å bruke 743 ren. Dette er egentlig for å få en veldig flott, naturlig kobbertone som ikke blir for rød. Og det vil få hennes grønne øyne til å bli veldig fremhevet. Når det gjelder stylingen, har jeg valgt å bruke Stay Essential Spray for å få vekk litt små hår. Jeg har også brukt litt Pearl Styler for å få litt av glansen på toppen av håret. Og så brukte jeg Perfect Me ute i lengdene for å samle tuppene litt og skape en mer sleek effekt på håret.